heldig at hun får vare med 2 minutter fremdeles. Jeg vet ikke. Drettelefon! Samme det vel. Vi kan ikke spille mer enn 2 minutter. Hvor den andre kontrollen der? Det der var dårlig gjort da! Se på den fotballen når det banen er. Dritt. Ja, det går jo ikke liksom! Hva da? Dette her. Å, det er helt umulig da. Kom igjen! Et liv er på deg! Ah, jeg døde! Jeg har mistet et liv! Det er bare på grunn av at når jeg spiller, da dør jeg. Det er rart. Nå skal jeg svare til deg. Fort deg! Au! Jeg vil føle at når jeg spiller, så mister jeg liv. Når jeg ikke spiller, da mister jeg ikke noe liv. Ikke ta og sprekk bollen min! Ha det! Hvis er det morsomme. Hei, det er folkens! Har dere lyst til å se på morsomme? Vi har nødt til å si ha det.